Nei, så viste det seg at du hadde jo mensen, og hendene mine var jo full av det. Så jeg tok og... tok tommeren over panna hennes og sa, Simba. Ja, det... Jeg var jo på date i går, jeg da. Er det sant? Ja, så bra, få høre det da. Bedde hun med hjem til meg? Ja, du fikk rydda først, eller? Nei, men hun sa det var unikt og interessant. Ja, hva gjorde du da? Spiste pasta. Bare pasta? Ikke noe mer? Ja, men... Nei, det var jo med saus, da. Altså, fikk jo en kopp kaffe også. Var det alt du gjorde, da du spiste pasta? Ja, og så så vi på en film også. Du har jo ikke TV. Da så vi det på laptopen. Da så vi favorittfilmen min. Likte du den? Så ikke så mye hva hun gjorde, for jeg fulgte jo mest med på filmen da. Ja, men ble det noe på da? Ja, jeg lente meg inn for å kysse. Jeg må kjøre en høstdank med en venninne. Jeg fikk akkurat melding om at jeg må gjøre noe liksom. Ja. Stank? Ja, det hørtes ut som at dere hadde det hyggelig. Ja. Og jeg gjør det igjen.